Hei, Steinar. Ja, hei Steinar, det fatter'n her. Hei, pappa. Har du det fint, Steinar Bassen? Ja, det går fint. Jeg sitter her og holder på med en sak til sendinga. Ja, så spennende. Ja, det er et trivelig program. Ja, synes du det? Ja, jeg synes det kjempe, kjempe. Har du fått hørt noe på det siste, eller? Ja, jeg har hørt litt på. Ja. Ja, det er moro. Ja, hvordan går det med Tore da? Nei, ja, han i kantina og kjøper noe lunsj eller noe sånt, tror jeg. Ja, kjempe, kjempe. Ja, det apropos kantina, det en liten ting jeg må ta opp med deg, Steinar Bassen. Ok. Og det kolesterolet. Ja. Har du, ja, jeg vet ikke, har du helt koll på det, eller? Nei, altså, jeg var jo hos legen for, ja, det et halvt år siden eller noe sånt. Ja. Men det var ikke noe sånn, det var litt høyt, men det var ikke noe fare enda, så mente hun da. Nei, nettopp. For du vet at vi har litt svake hjerter i familien vår, ikke sant? Ja da, men jeg passer på det. Da tenker jeg at du må passe på Steinar Bassen. Ja, men jeg trenger ikke at du ringer meg på jobben og forteller meg at jeg skal passe på kolesterolet. Nei, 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 ikke ta det sånn, Steinar Bassen. Dette går fint. Jeg vil bare at ja, du er litt, passer litt på at du ikke ja, eser for mye ut, ikke sant? Hva er det du mener? Hva er det du prøver å si? Nei, jeg vet at du vet at vi har litt kraftig beinbygning i vår familie, og da er det viktig at... Ja, ikke sier du at jeg er tjukk? Jeg sier bare at du i hvert fall den feiteste i familien, for å si det sånn. Jeg klar over at jeg den feiteste i familien. Men du, jeg skjønner ikke hvorfor du ringer. Ringer du for å gi meg dårlig selvtillit eller sånt? Nei, jeg vil bare at du skal passe på. Og så kan du hilse til Tore og si at jeg vet at han passer på, og så vil jeg bare at du, Steinar, også skal gjøre det. Pass på kolesterolet. Så går dette fint. Nå har jeg tatt av noen kilo, og så tenker jeg at da kan det kanskje gå sport i det i vår familie, ikke ja. Sant? Tenk litt sånn sport. Ja, men det er fint det. Det er fint det, pappa. Ja, men vi kan prate om det senere. Ja, det er kjempe. Jeg må jobbe nå, ja. Ja, fint det. Ja. Kos. Ha det. Hei.